tre hagler. Ja, kan hende. Valkyr Frost sine submachine gun er jo ganske viable. Men det finner ut nå om det, de bruker dem da. Barricade the room. We need to protect the shotgun, shotgun, hva er det jeg sa? Shotgun, shotgun. Ok, tre shotguns. Ok, da må jeg... Hey, vil du være med spawnkill i Alley? I, som er sør-øst da. Okay. For det jeg kan gjøre er at jeg kan skyte øst-øst, og så kan du løpe ut. Prøv på det. Ja. Ok, jeg kommer kom med meg da. Eller... Jeg skal litt sen nå da. Kan du løpe til venstre her, og ta med en gang? Mm? Til venstre. Ah, gøy, fortjent nå, fortjent nå. Fortjent nå. Der var det godt, der. Der var det godt, ja. Fikk du skutt det, eller? Skal jeg skyte deg på den? Nei, jeg tror ikke det. Fint. Mm. Okay. Du har lite liv, altså. Jeg vet, jeg er 11. Men du er allerede, du er allerede. Ja, du er her nå, ja, da, ja. Skal vi se her, da. Sensor aktivert. Det er east, east, east. South east, guys. Ja, det er der, Fredrik. Bare, han er rett ut for, der du blir reinforcet. Vi er trappen nå, her er vi trappen nå. Bare stairs, bottom stairs. Bare call room walls. Nice one, Volkus. Drept han to? Ja. Still bottom stairs. Sensor deployed. Og Fredrik fucker dem opp. Jeg var scout, jeg. You're behind the van. Roger. Wow, Fredrik. Imponerer. Med 60% ace. Var det mindre enn ett minutt? Det var det ikke. Det hadde vært morsomt. Noen bare drepte alle med en gang. Ja, det gikk jo ganske fort. Jeg tror de... Fikk de bare skade deg, tror jeg? Det var den eneste gang de skadet. Jeg tror det. Jeg kanskje Valkus betaler skade litt, jeg vet ikke. Ja. Jeg valgte Valkus. Did you get damage last round? Yeah. Okay, I was just wondering. Okay, han ble litt skadet. Men jeg tror ingen andre ble det. Nei, det var det to. You need to locate the biohazard container. Reading room's clear. We are in kitchen. Roger. Kitchen. Well done. Biohazard container located. Det er det som er igjen, Fredrik. 5 sekunder før insertion. Ok, de går til... De går til garage. ...the biohazard container and secure it. Cover me. Ingen. Ja, kommer jeg cover det da.
They have a glory hole. Four last operator standing. Valkyrie er død. Secure the room, protect the bio container. Bitch. Neat. Op 4 eliminated. Dette går jo unna. Jeg reker våpen til bandet, men det kan være en long range shot. Er ikke det da? Du har jo AK-våpen. Jo, du kan jo ha det, men altså, våpen i seg selv er ikke akkurat veldig long range, sånn som assault rifles, liksom. Ja, det er jo en SMG nesten. Ja, det er sant, ja. Jeg tror faktisk at det er en SMG. Det er sant. De har stikkons. Men... Wall secured! One guy missing armor. Yeah, I will take it. Op-4 drone has located the biohazard container. Device activated. Spawn garage. Blackbeard coming in by the windows. Check the windows on... Check the windows on the south side. I'm dry. Heartbeat sensor activated. Surveying for hostiles. Changing mags! He's repelling in bar. Please repeat. He's in bar. In bar. Bar. Roger. Moving towards you, Scott. That's one. What?
reading room. He's outside the reading room by the stairs. Don't mark him, please, otherwise they're gonna shoot the camera. One is in bar. One is in main lobby. One is cigar in lounge, room. Cigar lounge. Op 4, nice. Last operator standing. Good job, guys. Op 4 eliminated. Mission oh, successful. There. Skip it all that. What the? Nice. Yeah, what can I get from? One.